Velkommen. Det har blitt onsdag, og det er på tide med TV. Høgt henger de, og sure er de. Hvem vi tenker på, det får du vite rett etter reklamen. ETV er gjort mulig av Tekvernland & Sønner AS. Velg oss. Rikholdig vareutvalg. Kvalitetsvarer. Trivelig personale. Som medlem får du din andel av butikkens overskudd. Velkommen til en trivelig handel. Velkommen til et lite ekstra kulturmagasin. Langt over hovene på oss vanlige dødelige, så svever der en liten elite gruppe av kunstnere med et heller idiotisk prosjekt sett Stavanger Spekulum. Det er temporary art, og det betyr noe som internasjonale festival. Så da pleier vi å si det sånn at evig eies kun det teipet. Når det gjelder denne Spekulumfestivalen, så kommer vi ikke til å teipe noen ting som helst mer. For gjett om det har vært problematisk. Overalt vi har vært, så har vi blitt møtt av sure kunstnere, sure arrangører, folk som ikke vil la seg filme. Og det beste vi har fått tilbud om, å presentere 3 minutter med samtidsmusikk. Vel, vi har gjort noen opptak, og nå skal vi få med ifra det som av andre har blitt omtalt som verdenshistoriens dårligste åpningsarrangement. Så skal vi ut på Sola Kulturhus og få med bittelitt ifra åpningstalene. Men fortvil ikke, vi har skåret det kraftig ned, sånn at dere skal slippe å sovne, sånn som de fleste som var ute i Sola Kulturhus gjorde. Her er talene. På vegne av styret i Spekulum vil jeg få ønske hjertelig velkommen. Vi i styret i Spekulum har følt et ansvar for å ta vare på vår egen tids kunst. Og fra historien så kjenner vi mange eksempler på at kunstnere slett ikke ble så godt mottatt av sin egen tid. Å selge samtidskunst er ikke alltid like greit, heller ikke til støttespillere. Spekulum er hva som ordfører vi var med på de 2 siste festivalene. Og så er det slik at samtidskunsten, den er så mangfoldig. Og smaken er ulike, sier også. Men når en driver på i hele veka, så blir det alltid noe fra enhver smak. Ekstase er det tema som samler medvirkende og publikum til årets Spekulum-arrangement. I mange ører et eiendommelig og sært tema, selv om ordet florerer i dagligtalen og alle mener og skjønner noe med det, og innrømmer så godt først som sist at ekstasen fascinerer oss. Slik har det for øvrig alltid vært siden tidenes morgen.
Mennesker har alltid befattet seg med dette å kunne komme ut av stilling, som jo ordet egentlig betyr. Og uten å bli vulgær, vil man da kanskje antyde at begrepet i selve sin opprinnelse rommer noe av et paradoks. Ekstase er en av beskrivelsene på vår kontakt med det ekstreme. Den er et toppunkt, en berøring med yttergrensen, eller kanskje til og med en overskridelse av enkelte av disse. Den utgangen oppstår nemlig ikke kunsten i seg selv, men først i det øyeblikk omgivelsene får øye på den, og vi reagerer på den. Fotograf i Sola Kulturhus, det var Jarle Fatnes. Som sagt så er det masse sure folk når det gjelder denne Spekulumfestivalen, så vi kommer ganske enkelt ikke til å gjøre noe mer. Vi har ikke fått en pressemelding. Denne her festivalkatalogen, den fant jeg på H. Gamle Prestegård på lørdag, når vi var nede og filmet åpningen der. Ikke kommet i posten, ingenting. Så evig eies kun det teipte, men vi teiper ikke mer. Men vi har som sagt teipt en del, og vi teipte åpningen på Rogaland Kunstnersenter, og der var det ingen sure folk. Sissel Egeberg, hun smiler jo alltid. Velkommen alle sammen til åpning av Rogaland Kunstnersenter sitt bidrag til Stavanger Spekulum i 94. Det er fjerde gang vi deltar. Vi har hatt fire år med varierende innsats. Av og til satser vi stort, og av og til satser vi litt midt imellom, og av og til litt mindre. I år er det en sånn liten standard. Vi har opplevd to utstillinger på en gang, en i hvert av galleriene våre. Det skal vi komme tilbake til litt senere. Det er mange festivaler i, både i Stavanger og rundt om ellers i landet i sommermånedene, mai, juni, juli. Men det er vel ikke så veldig mange som fokuserer på samtidskunst generelt, og som er på tvers av de forskjellige faggruppene. Vi kan selvfølgelig til vanlig bare servere det som vi vanligvis driver med her hos oss, nemlig billedkunst og kunsthåndverk. Festivalen skal være et speil for den samtidskunsten som omgir oss. Og jeg håper at det som vi er med på å gjøre under festivalen, er med på å holde dette speilet opp for publikum. Vi har fått med oss i dag nestleder i Stavanger, Spekulum. Ja, mine damer og herrer, Rogaland Kunstnersenter er en av de samlende faktorer innen billedkunstmiljøet i Stavanger. I tillegg til å ivareta lokale kunstneres interesser som fagforeningsinstitusjon, har det gått i bresjen for nysatsninger som har gjort det til en kompetansegenerator og en inspirasjonskilde for flere samtidskunstnere i regionen. Senteret samarbeider med kunstnere fra vidt forskjellige ståsteder og med helt ulike utgangspunkt for sitt arbeid. Derigjennom sikres et mangfold og en variasjonsbredde som styrker senterets plass som en av byens viktigste formidlere av visuell kunst. Her kan man ta både Rogaland og samtidskunsten på pulsen. Rogaland Kunstnersenter har siden starten av det tiltak som nå går under navnet Stavanger Spekulum, IFCA, vært en av festivalens og festivalideens ivrigste og mest konstruktive støttespillere. Både innen organisasjonen, i stiftelsen og som aktiv samarbeidspartner, nå for fjerde år på rad, har senteret spilt en vital rolle. Deres engasjement og entusiasme har konkret manifestert seg til dels svært kostnadskrevende, dristige og ambisiøse prosjekter. Stavanger Spekulum ser med takknemlighet og stor glede og tilfredshet på den måten Rogaland Kunstnersenter har deltatt i festivalen, og på den måten de har vært med og farget dens innhold. Deres engasjement har vært ekte og helhjertet, og som sådan forbilledlig, i bokstavlig forstand, for en institusjon tilsluttet dette samarbeidet. På vegne av styret i Stavanger Spekulum vil jeg gratulere Kunstsenteret med dagen og ønske det lykke til
med nok en flott utstilling med fremstående og særpregede kunstnere. Vær så god. Ja, da får jeg bare si tusen takk for Stavanger Spekulum. Det satte vi pris på. Vi har satt oss for at Stavanger Spekulum, det skal vi delta på hvert år. Så som sagt, vi står på til neste år også. Men nå får vi konsentrere oss om det som vi egentlig er her for å feire i dag. Vi har tre kunstnere på besøk. Som dere nok har forstått, så er det en kunstner som stiller ut her nede i galleri BKF, og to som stiller ut oppe i galleri NK i etasjen over. Jeg tror vi begynner her nede, jeg. Lone Høie Hansen, som står så fint litt foran de andre. Kommer fra København, har sin utdanning fra akademiet i København, og har hatt en hel rekke år nå med noe som for meg ser ut som stormende skritt fremover. Det ser ut som du faktisk har deltatt på det meste som har vært viktig å delta på i løpet av de siste 6-7 årene. Vi er litt stolte av å kunne få lov til å ha det her under festivalen. Vi har satset på å forsøke å få frem kunstnere som har ikke bare hatt særpreg, men som har hatt noe helt spesielt på hjertet. Nettopp disse kunstnerne ønsker vi at det er viktig å vise akkurat under Stavanger Spekulum. Vi har et tema i år som de andre årene. De kunstnerne som deltar, de har altså vært invitert på grunnlag av tema i festivalen, og det vil si at de har måttet lage utstillinger som faller inn under dette tema. Og temaet i år er ekstase. Det er jo et tema som vi forbinder med veldig mye. Og det som har vært viktig for oss, det er det at vi har fått to utstillinger denne gangen som fokuserer på helt forskjellige sider av temaet. Jeg tror nok at vi må si det sånn at dine skulpturer, Lone, skal snakke for seg selv. Men du har faktisk vært i stand til også å sette litt ord på hva du jobber med. Og hvis dere ser i utstillingskatalogen, så skal det ligge en liten forklaring inni. Så for Lones del så er det faktisk også mulig å lese seg litt til hvordan hun jobber med utstillingene sine. Jeg skal ikke lese hele det du sier, for det synes jeg publikum kan gjøre selv. Men du sier at med ekstase menes det å være ute av seg selv. Og du sier også litt om at ekstase har forskjellig plass i forskjellige kulturer. Og at vi kanskje ikke er de kultur, eller den kulturen som setter ekstasen som noe sånn høyt og verdifullt. Vi har veldig ofte faktisk negative tanker om ekstase. Så egentlig så vil jeg bare gratulere deg med dagen, fordi at vi er så stolte av å kunne presentere en så flott utstilling, og med et så spesielt, en så spesiell vinkling på det temaet som er festivalen i år. Så først så må vi da ta deg, og så får vi gratulere deg med dagen. Og så, det er en rød rose. Gratulerer med dagen. Du fortjener den i aller høyeste grad. Du har kommet helt fra Danmark og gjort så mye for oss. Flott. Gratulerer med dagen. Takk skal du ha. Og så har vi to jenter til. Det er skikkelig sånn jentebrid under denne festivalen. Tina Falk og Kristine Kaspersen. Dere står så fint inne i hjørnet der, jeg vet ikke. Jeg vil at dere skal komme frem. Det er de to kunsthåndverkerne som har laget utstillingen i etasjen oppe. Så jeg håper at når dere har gjort dere ferdig her nede, at dere også alle sammen passer på å ta turen opp dit. Det er en totalt annerledes utstilling.
Den har blant annet en del humor som er ganske fremtredende. Og dere jobber med noe så utradisjonelt som gamle møbler som er blitt gjort om til nye møbler. Begge to er bosatt i Oslo og driver verksted sammen der borte. Det kan vi på en måte se, fordi at dere jo har jobbet felles både frem mot utstillinger og sånn nå i de siste årene etter at dere ble utdannet. Og det er forresten ikke så veldig mange år siden, så dere er sånn relativt nye på tapetet. Men dere har gjort dere veldig synlige. Vi hadde blant annet en utstilling som ble ganske godt lagt merke til i Oslo for kort tid siden, som hette SIT. Denne gangen så presenterer dere både SIT og stå og ligge. Jeg vil gratulere dere også med dagen og takke for at dere har vinklet det på en helt annen måte og gjort det mer spennende for oss å oppleve festivalen. Gratulerer med dagen. Takk skal du ha. Og gratulerer med dagen. Ja. Det var det. Nå skal dere få lov til å nyte utstillingene i fred og fordragelighet. Og som sagt så håper jeg at alle sammen også tar turen opp i 3. etasje. Vi sier takk til Sissel Legeberg for hennes smilende presentasjon av utstillingen på Rogaland Kunstnersenter. Så glem nå at dette har noen ting med ekstase Spekulumfestivalen å gjøre, og gå og se på det som en helt vanlig kunstutstilling. Så vil dere få med en kunstopplevelse som er litt uvanlig. Ut på Madleveien, der er det også en kunstutstilling som dessverre også er en del av Spekulumfestivalen. For utstillingen den er ganske bra den. Men du vet, når det blir tilknyttet noe sånn som dette her, altså mister det jo en hver form for publikumsinteresse. Altså snakke om å drepe folk med kjedelige og sure ting. Men Marit Granmar, hun er igjen av den smilende sorten. Her har hun riktig nok litt dårlig stemme på grunn av en kraftig forkjølelse. Jeg har en liten stemme, så jeg skal snakke veldig lite. Men jeg må fortelle at det er mange åpninger i dag. Det er selvsagt Michael O'Donnell her i hovedsalen. Så er det Ingrid Austland i den ene gallerisalen. Og Ann Rasmussen som debuterer med sine tekstiler i den andre gallerisalen. Og så er det utrolig nok Edna Tonning, som også er debutant i Lillesalen med installasjoner. Og det er en kjempe dag å ha 4 så store utstillinger på én åpning. Og vi har også en åpning av Intimgalleriet, som jeg håper alle tar seg en tur gjennom, som vel nå når det er ferdig pusset opp og sånn, også er krever sin åpning. Og disse midlene for å pusse opp, det er jo da en stor takk til Stavanger kommune og Ramslands legat, og jeg håper alle er enige om at dette er vel anvendte midler. Når det gjelder utstillingene, så er det ikke så veldig mye for meg å si. Jeg vil vel kanskje trekke frem at til denne Spekulumfestivalen og til dette temaet ekstase, så er det vel aller helst Edna Tonning med sin installasjon og Michael som på en måte fremhever seg. Michael med sine veldig ekspressive, figurative
arbeider, som på en måte er denne utadvendte, direkte, ekstatiske, jeg vet ikke helt, men hun har i hvert fall denne enorme formen. Og da, når man går ned trappen og ser Edna sine ting, så er det jo veldig, ikke motsatt, men en helt annen karakter, som er like mektig, i hvert fall for meg. Så jeg håper alle tar seg litt god tid og lar det komme frem. På Madlaveien, der var det åpning av denne utstillingen, en forestilling av en oppblåst type med svære tanker om seg selv. Festivalpoet kalte han seg, og hadde en forestilling som kanskje ikke var en med dette her med teiping å gjøre. Evig eies kun det teipte, og det ser ut som Stavanger Spekulum vil for enhver pris ved. Ingen skal få lov å ha glede av det for ettertiden, og veldig få skal klare å få det med seg nå også. Det er jo et så smalt og sært arrangement at vi her avslutter med hele spekulum-engasjementet vårt. Og så tar vi noe annet. Med Spekulumfestivalen hver for i år. Vi er litt enige med russen fra i fjor at det er rett og slett ikke noe for folk flest. Hvis Spekulumsekretariat blir oss på E i telefonkatalogen, og hvis vi blir bedt om å komme og filme noe, så skal vi nok gjøre det, men ikke ellers. Noen kunstnere, de er så interesserte i TV at de faktisk kommer på besøk. Og i dag har vi gleden av å ønske Ester Innesland velkommen. Og du, Ester, du bruker en eldgammel malerteknikk. Hva heter den for noe? Det heter tempera, og det er akvarellfarger. Så det er blandet med egg eller honning. Og den metoden der er benyttet siden middelalder. Jeg har noen tuber som heter gouache, og det er litt tettere enn vanlig akvarellfarge. Det blir litt, ja, ikke så gjennomsinnelig da. Ja, og det er to blandinger som blir brukt med vatten, og det er gouache og tempera da. Kan vi se på noen av motivene dine? Den solen, den har jeg stått ut på. Sammen med Reidar Berge og en del andre som jeg maler sammen med. Da har jeg stått og studert solen og prøvd å fange fargene som jeg ser. Og jeg lager de gjerne ikke ferdige akkurat der og da, men går igjennom de når jeg kommer hjem. De bildene som jeg lager, og laver de ferdige hjemme. Et bild som jeg har kalt frokost i det grønne. Det er ikke malt fra en plass. Det er bildet av utsikten min fra stuen med Havsfjorden i forgrunnen. Og jeg synes jeg har en fantastisk utsikt, og det synes jeg
dybde og sånn som jeg opplever den dagen der som jeg har malt det bildet. Ja, her er det et lite utsnitt av et bild som er kalt Livets vinger. Jeg har fornemmelsen av en morgenstund hvor dogdråpene ligger på gresset. Og det er en fantastisk opplevelse å stå opp tidlig og gå tur og oppleve det. Så noe av det er det jeg prøver å formidle i det bildet der. Og denne utstillingen den henger nå ut på galleri RA. Og hvor lenge kom utstillingen til å vare? Den skal vare til 10. mai. Da sier jeg takk til deg, Ester Imsland, for at du fant tid til å stikke innom oss her i studio på ETV. Ja, hjertelig takk for at dere ville dekke utstillingen min, og lykke til med videre TV-program. Det var alt vi fikk tid til i dette programmet. Mer spekulumprogrammer blir det vel neppe her på ETV i år, men det avhenger som sagt av spekulumsekretariatet hva de måtte finne på. Telefax det har vi for øvrig også, så du går an å sende pressemeldinger på den. Da er det tid for reklame. Autogården presenterer Mazda. Autogården finner Vågsveien 101. Og så et sammendrag av de viktigste nyheter. Det blir en del krig og en del sport. Dessuten lover regjeringen høyere fjell, penere vær og lavere sko. Og så tipper kongen. Borte, borte, borte. Borte, borte, borte. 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 Ja, verden har de ikke kabel-TV her, eller? Her, nei. Bare NRK her. Bare NRK? Ja, bare NRK. Det er en del av straffa, det. En frihet er også friheten til å velge hvor mange TV-kanaler du vil ha. Velg oss. Rikholdig vareutvalg. Gode tilbud på kvalitetsvarer. Trivelig personale. Som medlem får du din andel av butikkens overskudd. Velkommen til en trivelig handel. Yamaha har modeller for alle. Stikk innom. Motorhuset finner du ved Jærveien 9. Shine on lightning, the days are long and the nights are frightening. Nothing matters anyway, and that's the hell of it. Winter comes and the winds blow colder. Will some grow wiser? You just grew older. You never listened anyway, and that's the hell of it. Good for nothing, bad in bed. Nobody likes you and you're better off dead. Goodbye, goodbye. We've all come to say goodbye, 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 goodbye. Born defeated, died in vain. Super destructive, you were hooked on pain. And though your music lingers on, all of us are glad you're gone. If I could live my life half as worthlessly as you, I'm convinced that I'll wind up burning too. We'll be right back.
yourself as you love no other. Be no man's fool and be no man's brother. We're all born to die alone, you know that's the hell of it. Life's a game where they're bound to beat you, and time's a trick they can turn to cheat you. And we only waste it anywhere, that's the hell of it. Good for nothing, bad in bed. Nobody liked you and you're better off dead. Goodbye, goodbye. We've all come to say goodbye, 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 goodbye. Born defeated, died in vain. Super destructive, you were hooked on pain. Though your music lingers on, well all of us are glad you're gone. If you don't have any art, you're pretty much lost.